Det er et fantastisk flott syn å stå her og se utover så mye folk som koser seg oppe på Knarren. Jeg har fått en ny knarrstua her, som er ny tidvekst i den flotte skistadion jeg vil ofte kalle det nå her oppe på Knarren. Og det som er nytt av året, at Fjoksen og Tønn, de har da bestilt det samme været som i år for alle Knarren rundt arrangement fremover. Vi har passeret ca. 28-30 nå, det har bare noen 100 meter igjen. Vi må be om at alle løperne befinner seg, alle tilskuddene befinner seg bak i gjerdet. Ser du det? Nei, men ikke. Og da har jeg byttet plass. Nå er det Mikael Gunnulfsen. Det er rekordholderen Mikael Gunnulfsen som er i tet foran Eirik Mysen. Alle tilskuddene må bak i gjerdet. Det er guttene som er borte ved det Drangdale Sparebankskiltet. Da må du ta imot og gi applaus til den spurtduellen som sannsynlig blir snart mellom Mikael Gunnulfsen og Eirik Mysen. To løpere som har konkurreret mange ganger sammen. Og det tyder på at det er rett og slett. Det er Mikael Gunnulfsen med oss. Det er en ny renseile som kommer tilbake. Eirik Mysen blir nummer 2. Eirik Knarren rundt Fuglefeltet. Og så får vi start nummer 25. Som er i mål, Henrik Lødestad. Kan noen ta den lille guttungen som er midt i sporet der borte? Han kan ha hjertelig velkommen tilbake her som løper om 10 år. Hjertelig takk. Jeg skal prøve å få med meg, det var Mikael Gunnulfsen som uten tvil avgjorde det her til rennseier på nytt i år med vi vil hendelig holde tida. Om Mikael har rømmet til den holdbånden i løpet av dagen. Det er med snakken med 97. Even Kristoffersen har gjort det godt, et veldig sterkt løp i dag, Even. Og vent da, vi prater oss og passerer på holdmatten nå. Vi er livende redd at han har Marianne Hermansen foran seg. Men det skal vi komme tilbake til, og i verste fall hvis Sigrid Bygland er ute, så hvis vi slått av to damer i dag, da legg Aya opp i dag. Men vi tror ikke på det da, Petter Inde Øverland i hvert fall, så har han fightet. Du må lenge, Petter! Nå er Petter Inde Øverland, det er sesongen hvor han vil stoppe 10 meter for mål. Og det er en pause, og gratulerer Mikael Gunnulfsen. Du er 10.000 kroner rikere, for du har satt ny rekord av Knarren rundt med 29.32. En fantastisk forbedring på 30. Det blir 30 sekunder. Men det skal vi få tid til å komme tilbake til. Så nå kan Petter Inde Øverland og andre bare trekke på at jeg ikke begynner å rykke litt tidligere. Og her har vi mot mål, jeg tar nummer 28, og det er Sindre Tungesvik. Og Byåsen, vi skal komme tilbake til, vi har mistet litt kontroll på hvilken plassering, men det skal vi få god tid til å komme tilbake til. Det var en flott oppreisning for Mikael Gunnulfsen. Han gikk ut i avisa sist vek og sa at han var veldig misfornøyd med avslutningen på sesongen under NM del 2. Men det her håper vi at det var det som skulle til for at Mikael Gunnulfsen tar en ny sesong. Men vi kan berolige både Bent Arve Bratt og også at Marianne Hermansen kan være i god tid bak. Det er 210 som er passet av mor, var Bendik Persson-Andersen. Og det samme gjorde snakket med 87, som er Lars Einar Heffre. Og i dette utviklet snakket med 30 færing med sin konkurranseleder Eirik Abrahamsen fra Stokkvidereslag. Jeg har hatt en voldsom lang sesong langrennsløper han etter at jeg startet, og mange av dere var med på langrennssesongåpningen på Beitostølen i november. Så ser vi nummer 24 her på vei mot mål, det er Thomas Ørgaard.
Og Sigrid Liv Vigland har måttet gjett litt i forhold til Marianne Hermansen, men hun har passert her oppe på Holman. Og han leverer et godt løp i dag, Sigrid Liv Vigland. Så er det fight mot mål mellom 23 og... Det er Bjørn her, ja, det er... 16, og det er evig unge Per Gunnar Mustad. Han har gått 2 millioner kilometer på ski. Det er jeg sikker på. Og Per Gunnar Mustad som får en god plassering, og så er det Bjørnar Holm som har rett i ryggen. Og bak til med start nummer 43 er Odd Arne Eliassen fra Holt Idrettsforening i Øst-Agder. Og Bjørnar Holm, vi kan allerede nå si du har gjort en god dag. Du har perset, satt ny pers på knallen rundt med cirka 2 minutter. Så det har bryr vært, og en applaus til Bjørnar. Nå har det startet på en langrennskarriere, Bjørnar Holm. Vi skal prøve nå, nå blir det litt lenger mellom båtene, og i hvert fall mellom løperne, så vi skal prøve å få ta det inn uten at vi tar plassering. Litt kommer vi tilbake til. Det er start nummer 18 på vei mot mål, som er Ariel Aabe. Og alle i det start. Og på antall. Start nummer 52, men Brattås Eia er i mål. Og før det var start nummer 52. Det var Karl Gunnar Bø, de som klarte å ta skampen til Eia Brattås i dag. Den kostet nok mye, den. Men nok av det som var Karl Gunnar, nok å få sekund for mannen med 4 vandrepokaler, Bent Arve Brattås. Vi håper at alle blir igjen utover ettermiddagen nå, en time eller to, så skal vi få premieutdeling. Vi skal få en prat med den nye rekordholderen, Mikael Gunnufsen. Vi skal prøve å få en prat med Eirik Mysen, som hadde sin første start, muligens her på Knallrunddrag. Vi ser start nummer 37 er på vei mot mål, og det er Magne Myhre fra Vegårshei, selvsagt. Og bak der så er det 49. Jeg er Gråsande. Det var det. Lokalløpere fra Tørr. Det heter det ikke Tørr, da blir det sånn. Det må det være Tørr. Det må noe være verdens styggeste skrivefeil. Over idrettslaget Tørr må det være. Han hadde et svært så sterkt stafettlag i langrenn tilbake på 60-tallet. Og det kan vi se med formen. Det er startet om 41, og tok en mer dramatisk målgang. Var i sekundet om 41, det var Alex Long. Og nå, kjære publikum, nå skal vi ta imot Marianne Hermansen. Her er jenta Myhre, Marianne Hermansen, Bidersvager 1, som skal avslutte på heimebane under Haugelandet, som er 11. april. Helt flott avslutning for en god sesong for Marianne Hermansen, som er klart inne blant topp 10 i Norge i sin klasse. Start nummer 98 på vei mot mål, det er Thomas Størnes fra Kjosen Idrettslag. Og 105 er på vei mot mål, ja. Torgus Kosser, ja. Torgus er skiskytteren. Og der kommer Marianne Hermansen og gjør applaus for Marianne. Hermansen er stående skant å se på sluttiden til Marianne i forhold til vinnertida henne her i fjor. Og bak der så er det startet med 74 som er på vei mot mål, som er Sindre Bergan fra idrettslaget Tørn. Så er det gått på 4-4. Det er ingen tvil om at hvis det skulle ha vært langrenn i VM i Falun neste år, så burde jeg engasjere Bent Arve Brattås i dag av spor. Når vi ser det dere klarer her på knallen i forhold til det som er levert i Falun. Så er det nye løpere på Egon Bård. Det er Brita Cecilie Mustad, det er det, som blir nummer 2 nå i Dagbladet. Og 102,8 minutter. Og der er Sigrid Liv Vigland. Så har Sigrid måttet ha gitt litt tapp for Brita Cecilie Mustad for den siste meteren inn mot mål. Og det var de 3 beste jenterne har da passert. Marianne Hermansen og Brita Cecilie Mustad og Sigrid Liv Vigland.
stadig at det kommer løpere her borte hjemme av målområdet. Det Rune Hagen. En applaus for Rune Hagen! Som skal da bare fortsette rett hjem til middag, så han vil hvis ikke dusje noen ting. Rune er bare forsvinner ut i området. Er det noen som kan prøve å stoppe? Rune har gjort et bra VM-45 her i mål. Og det Ida Emilie Herfoss, selvsagt, som var i junior-VM i skiskytting. Og har en sølvmedalje for junior-NM i skiskytting. Ida Emilie Herfoss og 1.9 er i mål. Og det var Rikke Kveiten fra Øvre Vål hos dem. 54 er i mål. 2.5 og 1.6 var inne i mølgere. Og det var Kim Eilertsen og startet på 33, som Daniel Hetland fra Rygne. 56 var et Elin Ukstad. Vi er med det nummer 4. beste jenten i dag, Elin Ukstad fra Valdik idrettslag i Setesdal. Bare til publikum, vær oppmerksom på det som skjer bare bak det kan. Det er to som skal fighte her, det er alltid en duell i duellen, det er 267. Og best hjem er Stansmannen 67, som har Henrik Høyna i 207 av Sondre Stansberg fra Stantellerskyld. Det er en fire, ja. Og det er en av Øftens Grave og sitt inn, men det var ikke enig hver gang. Så der er jo født Kjetil en skalpatt med slått av en dame i Elskulturpjør. Det kan du ikke tåle, Kjetil. 69. Og Råke er i mål, og det samme er slått nummer 22, som Fredrik Strandhardt. Med leipemaskiner. Og litt vanskelig startnummer, og se det borte, så er det startnummer 94 som er på vei mot mål. Og det Torstein Tveiten fra Borger av Lidersak. Og det samme mot mål med startnummer 50. Og det Tom Einar Osland fra Tørt. Og den 37 er Stein Ove Heistad fra Rygeren. Vi har ingen oversikt over oss mennesker som har kommet i mål, og det betyr at vi er ikke vesentlig, for vi skal ha inn alle før vi får premieutdeling, men nå er det tre nye som er på, det er 108. Vi er velkommen til langrennsløperen på Kragen. Her i mål på tredje gang, og det samme er startnummer 19 som er Kruke Estad fra Borgland. 58 er på vei mot mål. Steinar Kølle. Even André Holm, det yngste navn, som er på vei mot mål. Flott innsatt på startnummer 32. 41 min, ikke overkant av 41 minutt. Det er tida for Emil, det er særdeles bra i forhold til alder. 41 minutter på en fortgåring, og kanskje første starten er på en del av bra. Så Ulle Holm kan bare fortsette å smøre en langrennsskit igjen litt, kanskje vis. Dager 62 er på vei mot mål. Kjetil Dahlien fra Seljord. Springer langt for det samme års og vinterstid, Kjetil. Så det 66. Nummer 66 er i mål, jeg kunne tenkt deg. Det samme har startet med 47. Dagens konkurranser og samme gjør det vel i Marshall Lunga, og ikke minst der har det Putti av Ivan Tveiten, som kanskje har trappet ned litt grann, men som vi var en av Norges beste langdistansløpere. Samme 60! Og jeg er mot mål, og samme 60 er ingen tegn som ikke gir det takk.
Inger er vel et av Telemarkskapet som kanskje er en av Norges beste motbakkeløper her på sommertid. Fra skifamilien Bøyd i Vinget. Men Inger er syster til Halvor Utisvåg og Svein Olav Utisvåg, som har nå flere rennseier her oppe på Klarerup, og Fellau har tatt en vandre på gang. Sandebrottet er på vei mot mål. Det er Knut Blåfeldt Holt fra Skiforeningen i Oslo. Det er noe arrangør av alt som skjer i forbindelse med World Cup i Oldborg. 57 er på vei mot mål, og det er Dag Grunedal fra Vinje. Nummer 91 er på vei mot mål, og det er Torgestein. Det er sagt nummer 82, som er Stig Pedersen på skiforeningen. Og nummer 1 har gått av mål. Han blir ikke nummer 1 på resultatlista, men han hadde sagt nummer 1. Det var Ove Hetland fra Rygge Vinterslag. Ingrid Valder er et kjempetegn. Da er det på 20, og vi er på 20, det er Thomas Selvig.